Ja, som du ser bak her nå, så har jeg et grønt pledd, og det var i grunn det jeg skulle teste ut. Ja, når jeg først har denne grønne duken bak meg her, så skal jeg nå ta og så sette inn bak her et opptak som jeg laget for mange år siden. Dette opptaket som jeg lager nå, det er fra den 4.5.2021. Men du ser opptaket bak meg nå, så ser du at det er ifra rutebilstasjonen i Mandal, for deg som er kjent med det. Og du ser broa, og så det er mange år siden jeg tog det opptaket der. Men la bare det gå bak, og så skal jeg benytte anledningen her til å si noen tanker rundt 2. Korinterbrev, og det 5. kapitlet der, og ifra vers 16 og vers 17. 17 er jo veldig ofte sitert, du kan kanskje ta det med en gang. Derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi, se, alt er blitt nytt. Før jeg sier noe mer om vers 16, som jeg tenkte jeg skulle si litt om, så kom det å tenke på mens jeg leste noe her, at det var en eldre dame som hadde skrivet i Bibelen sin P-E. Og det ordet P-E, hva skulle det bety? Jo, det skulle bety prøvd og erfart. Og det kan jeg skrive bak vers 17 her, prøvd og erfart. En ny skapning, det gamle er forbi, se alt er blitt nytt. Det gamle ble forbi for meg 18. februar 1972. Da opplevde jeg å bli en ny skapning i Kristus Jesus. Og jeg kan si det allerede til deg som kanskje ser på dette og som ikke er en personlig kristen da, at jeg vil anbefale Jesus på det varmeste. Jeg har prøvd og jeg har erfart. Og jeg må si, de årene som jeg nå nærmere snart 50 år siden jeg ble frelst, det har jeg aldri angret på. Aldri. Og kan anbefale det på det varmeste for deg. Men det som var litt interessant her, det var dette vers 16. For når du leser i vers 17, derfor så kan du stille deg et spørsmål, hvorfor? Og da får du det samme igjen i vers 17, derfor. Og da kan du igjen spørre deg hvorfor. Og da kunne du ha lest ifra vers 12 og for så vidt ut kapitlet, men jeg skal ikke ta tid til det. Men det jeg vil ha fram her i vers 16, det er noe som er veldig frigjørende og interessant, synes jeg. Derfor, fra nå av kjenner vi ingen etter kjødet. Ja, selv om vi har kjent Kristus etter kjødet, kjenner vi ham nå likevel ikke lenger slik. Det er klart, her leser vi om noen som har kjent Jesus etter kjødet. Og jeg vet ikke om jeg sier feil hvis det sier at de har kjent ham på det naturlige vis. De har kjent Jesus i hans fornedrelse, kjent Jesus da han vandret her nede. Men så har de kommet til en rikere, og erfaringen, det er jo da at det har skjedd noe. Når de kjente han etter kjødet, så var det å kjenne Jesus i fornedrelsen før Golgata. Men nå er Golgata kommet inn, og de har opplevd den hellige ånd har kommet, og det er skjedd noe. Fra nå av kjenner vi ingen etter kjødet. Så vi bedømmer ikke på det menneskelige plan. Nå ser vi det i lys av et fullbrakt frelsesverk. Ja, selv om vi har kjent Kristus etter kjødet, kjenner vi han nå likevel ikke lenger slik. Så de var kommet til en erfaring og få lov å kjenne Kristus etter at han var blitt herliggjort. Den herliggjorte Kristus. Og dette er jo det som er knyttet til denne nye skapningen. Så når jeg tog imot Jesus, så ble jeg en ny skapning i Kristus. Og så ble det gamle forholdet til Adams fallende slekt. Det ble, som det står, det gamle er forbi. Nå regner vi ikke ut ifra det, men nå er, se, alt er blitt nytt. Se,
Det er viktig at du får se det, at alt er blitt nytt. Og det er klart, når jeg da ble frelst, så skjedde det på en helt spesiell måte. Og siden vi er i Korinterbrevet, så kan vi bla litt lenger frem og komme til Efeserbrevet. Så skal jeg vise deg hva som skjer når du tar imot Jesus og blir en kristen. Så hvis du ser på dette og ikke er frelst, så er dette en fin anledning for deg å ta til deg det som jeg nå leser. Jo, da leser jeg fra Efeserbrevet 1 og vers 13. Til ham har også dere satt deres lit. Så jeg er blant de som har satt min lit til Herren. Og så står det på hvilken måte det har skjedd. Det har skjedd etter at dere fikk høre sannhetens ord. Og hva er så sannhetens ord? Jo, det står videre, evangeliet om deres frelse. Så dersom du som ser på dette og ikke kjenner Jesus, tar imot Jesus Kristus som din personlige frelser, så får du oppleve det som står videre her. I ham ble også dere, etter at dere kom til troen. For har du sagt ja til Jesus nå, så er du kommet til troen. Og hva er det som skjer videre da? Jo, da er du forseglet med løftets hellige ånd. Så flott. Løftets hellige ånd. Forseglet. Og så står det hva denne løftets hellige ånd er. Jo, som er pantet på vår arv. Hvor lenge skal vi ha denne arven? Jo, inntil forløsningen. Av den kjøpte eiendommen, til lovprisning for hans herlighet. Så det er du, vi har fått den hellige ånd inn til forløsningen av den kjøpte eiendom. Så nå er vi kjøpt, og prisen er betalt, og det var Jesu dyrebare blod. Ved Jesu død, så har vi som var langt borte, kommet nær til ved Jesu blod. La meg slutte denne korte hilsen her med Efeserbrevets 4. kapittel, og da også vers 30 der. Og gjør ikke Guds hellige ånd sorg, ved hvilken dere er forseglet. Har vi det samme igjen? Hvor lenge da? Jo, inn til forløsningens dag. Så når jeg tog imot Jesus og ble en kristen, så fikk jeg løfte at jeg skulle ha, jeg er blitt forseglet med den hellige ånd. Inntil forløsningens dag. Nå kommer det for meg en illustrasjon som jeg tror jeg skal ta og bruke. Jeg skal bare hente noe. Ja, nå fant jeg ikke det som jeg ville ha tatt tak i, men jeg fant den her. En ring sånn til å ha nøgle på. Og så fant jeg denne konvolutten her. Poenget mitt var å prøve å illustrere det som jeg leste ifra Efeserbrevet kapittel 1. Nå ser du, må du huske det vi leste, at derfor dersom noen er i Kristus, la oss si oss dette er da meg, nå tar jeg imot Jesus, så blir jeg i Kristus, i ham. Og så leste vi det at i Efeserbrevet, at i ham så blir vi forseglet. Nå ser du, nå forsegler jeg dette. Ok? Og forseglingen, det var løftets hellige ånd. Nå forseglet, nå er denne gjenstanden inne i konvolutten. Og det var jeg som puttet den inn. Så den hadde ingenting med å komme inn i konvolutten. Og samme hva jeg gjør nå, så kan ikke den gjenstand, denne nøkkelringen, komme ut av denne konvolutten. Fordi denne konvolutten, den er forseglet. Og den forblir inne i konvolutten. Slik også med oss, når vi er i Kristus og er nye skapninger, så har vi forseglet. Her har du forseglingen. Denne nøkkelringen kan ikke komme ut av konvolutten og gjøre forseglingen til intet. Han er i konvolutten, og det er en illustrasjon på at jeg, når jeg ble frelst, så er jeg i Kristus.
og i Kristus er jeg en ny skapning, og jeg kjenner ikke lenger Kristus på det naturlige plan, men kjenner han utifra det at jeg nå er en ny skapning i ham. La meg nå lese igjen Efeserbrevet, og tenk nå på den illustrasjonen. Til ham har også dere satt deres lit, etter at dere fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Så du ser hvor viktig forkynnelsen av evangeliet om vår frelse, at Jesus døde for våre synder etter skriftene, han ble begravet, og han stod opp igjen på den tredje dag etter skriftene. 1. Korinterbrev kapittel 15, 1-4 der. Kom til troen. Etter at dere kom til troen, så skjer det noe. Og det var det vi illustrerte med den konvolutten. Forseglet med løftes hellig ånd, som er pantet på vår arv, inntil en helt spesiell tid, inntil forløsningen av den kjøpte eiendom til lovprisning for hans herlighet. Så du er, som har sagt ja til Jesus, du er kjøpt, og prisen er betalt, en dyr og høy pris vi har kjøpt med, Jesu Kristi, Guds sønns blod. Og det renser ifra all synd. Og vi leste her også i vers 30, dette med å være i Kristus og ha denne forseglingen, hvor lenge skal dette vare? Og gjør ikke Guds hellige ånd sorg, ved hvilken dere er forseglet med inntil forløsningens dag. Så det var en liten kort hilsen fra meg. Ønsker da at du som kanskje ikke har frelsesvisshet, ta og les dette i 2. Korinterbrev, kapittel 5, vers 16 og 17. Du kan godt lese fra vers 12 og ut kapittelet, så har du en rik erfaring, og da vil du få denne frelsesvissheten, at du er i Kristus, og i Kristus så er du da forseglet med løftes hellige ånden inn til forløsningens dag. Da vil jeg, Ivar Helmersen, takke for at du så på denne korte presentasjonen av det glade budskap. Alle dem som tog imot han, ga han retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn, og de er født av Gud. Du må bli født på ny, og det kan du ved å ta imot Jesus Kristus som din personlige frelser. Og vi som er frelst, vi kan fryde oss og glede oss for det at, ja, jeg sa jeg skulle slutte, men nå kommer det til meg noe som er veldig viktig å knytte sammen med det som jeg har sagt, og det er også Efeserbrevet, og det er det andre kapitlet, og det er fra vers 8 der. Bare for å vise at frelsen er en gave. Du kan ikke gjøre det fortjent til den. Det er en fri gave, for av nåde er dere frelst. Og nåde, det betyr ufortjent godhet. Vi har ikke fortjent det på noen måte. Ved tro, altså du må gripe dette i tro. Du kan ikke bygge det på dine følelser og erfaringer. Og det er troen da på Guds ord, hva sier Guds ord om disse ting. Jo, det sier at Jesus døde for dine og mine synder. Han ble begravet, han fjernte vekk synden ved sin død, og Gud godtgjorde han å være ved Guds veldige sønn ved å vekke han opp igjen fra de døde. Han sto opp igjen på den tredje dag. Og det er ikke av dere selv, det er Guds gave. Altså, frelsen er en Guds gave, ikke av gjerninger, for at ikke noen skulle rose seg, for vi er hans håndarbeid, står det i den her. Jeg tror de andre bibelene så står det vi er hans verk. Jeg tror noen også oversetter vi er hans mesterverk. Og det er klart dette med håndarbeid synes jeg var en sånn fin illustrasjon på at hvis du skal gjøre noe, og et håndarbeid det krever nøyaktighet, og du legger i hele din vilje inn i dette. Og vi er hans håndarbeid. Skapt i Kristus Jesus de gode gjerninger som Gud har fastsatt på forhånd for at vi skulle vandre i dem. Så han ønsker at vi som er født på ny og som er en kristen og en ny skapning, at vi skal være innstillt på å la Gud lede oss og bruke oss. Og da var det noe i Filippenserbrevet som jeg synes også jeg skulle tatt med, som kommer med her på slutten.
Og da kunne jeg ha lest ifra vers 12 i det andre kapitlet. Derfor, mine elskede, slik dere alltid har adlydd, ikke bare i mitt nærvær, men mye mer nå ved mitt fravær, så arbeid, det var dette jeg ville ha fram, på deres egen frelse med frykt og beven. Her står det opprinnelig, arbeid ut din egen frelse med frykt og beven. Det vil si, vi skal ikke arbeide for å bli frelst, men fordi vi har blitt frelst, så vil vi arbeide ut dette. Leve ut det du har fått. Vær lydig og vandre. For det står, for det er Gud som virker i dere, både å ville og gjøre etter hans gode vilje. Gjør alle ting uten murring og krangling, slik at dere kan være uklanderlige og harmløse Guds sønner uten irettesettelse midt i en forvrengt og fordervet slekt. Blant dem skinner dere som lys i verden. Og så får vi vite her, og det tar jeg med, og så runder jeg av. Får vi vite hvordan vi kan skinne som lys i verden? Jo, står det, ved at dere holder fram livets ord, slik at jeg kan fryde meg på Kristi dag over at jeg ikke har løpet forgjeves eller arbeidet til ingen nytte. Så det Paulus ved Guds nåde har fått lov å virke og skrive ned, og inspirert av den hellige ånd som er Guds ord, og arbeider ut sin egen frelse, vandrer i lydighet med Gud. Det er et rikt liv, og kan anbefale det på det varmeste. Og da vil jeg, Ivar Helmersen, takke deg for at du tok tid og så på deg, og ønske deg alt godt. Og som sagt, hvis du ikke er frelst, så må du bli frelst. Det gjelder evigheten. Og du, det finnes en fortapelse, men det finnes også en himmel. Og frelsen er som sagt en gave, og hvorfor ikke ta imot Jesus? Du vil ikke angre på det. Og til deg og meg som er frelst, la oss glede oss og fryde oss over at vi har fått lov å sagt ja og tatt imot denne gaven, og be Herren fylle oss med sin ånd, slik at vi kan være brukbare redskaper i Jesu navn. Amen.